nå, om 5, eller 3, eller 2, eller 1 minutt, skal vi til Åse! Og vi skal rise på farting. Ja, det. Og så skal vi kjøpe til litt popcorn, som frø, og så kjøpe frø for hele rommet, og så skal vi det går bra. Og vi skal så Åse. Ja, men hva skal vi gjøre hos deg? Nå venter vi spent på salat. Nå har vi venter salat, og det utlandet. Amala som jobber. Ikke var det godt. Nei, vi skal slutte. Jeg skal bare takke for det. Det ringer! Det var... Hallo?